er Rogaland. Hva ønsker har du med Rogaland fremover? I fjor fikk vi nytt fylkesting, og nå skal de sette retningen for samfunnsutvikling fremover. Og det gjør de gjennom utviklingsplanen for Rogaland. Denne fylkeskommunens øverste styringsdokument og er bygd på FNs bærekraftsmål, kunnskap om fylket og bred medvirkning. Den har 4 langsiktige utviklingsmål med 3 innsatsområder til hver, som er med å sette retningen for arbeidet. Og disse er attraktive lokalsamfunn, tettsteder og byer. Her har vi 3 viktige innsatsområder som vi vil prioritere. Vi vil utvikle levende byer og lokalsamfunn, der både handel, tjenester og kulturtilbud er i sentrum. Og så skal vi jo sikre mangfoldige bomiljø og attraktive møteplasser. Og utvikle byer og tettsteder der folk går, sykler eller reiser kollektivt. Å utvikle et attraktivt Rogaland-samfunn handler også om å være en konkurransedyktig region. Det skal vi være gjennom å bidra til grønn omstilling, utvikle og supplere arbeidsstyrken, og utvikle næringsareal i et regionalt, strategisk perspektiv. Rogaland skal også være et godt fylke å bo, arbeide og leve i for innbyggerne våre. Vi skal være et helsefremmende og inkluderende samfunn. Vi ønsker derfor å bidra til økt livskvalitet og redusere sosiale ulikheter. Sikre likeverdige muligheter til utdanning og kompetanse, og øke inkludering og samfunnsdeltakelse. Naturen og klimaet er selve livsgrunnlaget vårt. Derfor er klimaomstilling og livskraftige naturmiljø et viktig utviklingsmål. Vi må redusere klimagassutslipp og tilpasse samfunnet til et mer ekstremt klima. Derfor må vi ivareta naturmangfold, landskap og kulturmiljø. Og styrke jordvernet og bidra til mer sirkulær og effektiv ressursbruk. En del av utviklingsplanen handler også om å evaluere planbehovet våre. Har vi de planene som trengs for å få til den nødvendige samfunnsutviklingen? Utviklingsplanen inneholder 3 hovedgrep for å oppdatere og forenkle plansystemet i Rogaland. Det introduseres noen overordnede prinsipper for plan- og strategiarbeid i Rogaland fylkeskommune. Det tydeliggjøres hvilke ulike dokumenttyper vi har i plansystemet vårt. Og til sist sies det en oversikt over alle gjeldende planer og strategier med forslag til endringer i disse. Dette er en plan som jeg har stor tro på, som mange har bidratt til å få så god som man har blitt. Bedrifter, kommuner, næringsliv, frivillighet, unge og gamle, og det er nødvendig. Skal vi lykkes, så må vi dra i felles retning. Jeg håper at engasjementet fortsetter, at flere vil gå inn og lese planen og komme med innspill, slik at dette blir en best mulig plan for hele Rogaland fremover.